Hey boys, dere skal være vittne til verdens beste Fortnite-spillere. Ikke... Vi bare pusher dem, vi bare pusher! Kom med, boy! Ah, fuck, det er sengen. Hva, du fikk noe? Kom med, let's go! Kom med, boy, kom med, boy. Jeg targeter han igjen, nei! My guy kjøpte for meg. Ok, nå har vi en annen 100%. Oh, what? Nei, de har sharpness, eit! Nå pusher vi, nå pusher vi. Ok. Kom med, kom med. Nå tar vi dem. Vi, han med iron armor. Target. Oh my god, ja. Jeg blir bare KO. Han bygger seg oppover. Nei, de har TNT, vi burde kjøpe vann. Kjøp lokker, kjøp lokker, kjøp lokker. Og da er de kommer! De kommer begge to, da! Ok, bygg opp! Jeg skal slå han i dag. Gud, du må komme. Hva skjedde med han? Han bare forsvant. Nå er det demon time. Yeah! Jeg kommer legit til å gå på den sykeste sneak attacken ever. Ja, altså. Shit, da. Nei, alle! Du må komme, du må komme. Bare kom. Senga disse er drit enkelt. Ok, jeg tok han inn, Han er drit lov, jeg er vårt. Nei. Kom. Let's go. Ok, nice! Oh my! Klarer vi å få et Bedwars win til videoen? Da... Jinxa det så sykt, faktisk. Ingen har senger. Oh my god, han er parkour master. Fuck. Oh my god, jeg lever. Ja, jeg har 8 emeralds. Vi kjøper en enderpearl, sånn at hvis vi blir knocket av, så kan vi enderpearl opp igjen. Jeg ser han! Pass, nei! Nei, jeg er charge! Nei. Enderpearl er over. Ok, da. Oh my god, han drakk inn hvis på ocean her nå. Jeg fant han. Jeg klarer å hoppe på ocean. Let's go! Ok, bare cover bedden. Nei, ikke jeg pusher bare. Takk for å ha det. Oh my god. Han gjorde vondt. Au. Gå vekk! Å nei, vi har en TNT på basen. Oh, fuck. What? Hvordan kom begge de to til? Ok, drept dem. Nei. Jeg føler å drepe dem. Ok, bare tar det. Jeg bommer ikke. Jeg har så litt liv, jeg orker ikke. Hva? Nå løper vi, løper. Nei, der kommer den lilla fyr. Jeg slår han av. Dette er blå. Så trenger jeg iron sword. Kjøp litt greia. Er det kallet iron sword? Nei, stein sword. Ikke gå ut meg. Vent da, ikke dø. Vi prøver ikke å dø liksom, fordi da er vi ferdig. Oh, me. Jeg dø. Åh, der kom grønn også. Erik, du må komme på Diamond Generatoren og hente meg. Erik, jeg har ikke nok blokker til å komme hjem. Erik, blå bygger til basen, blå bygger til basen. Du må komme og hente meg, Vent da, vi tar blå! Geronimo! Han ser deg ikke! Nå kommer jeg tilbake, jeg kommer hjem. Oh my god, jeg er da. Og så tar vi han. Stop right there! Jeg kan ikke teame med deg. Han prøvde å teame for en idiot. Gå og prøve å bygge tilbake med deg. Snakk sammen. Hadde du det? Vi er grønn. Vi er ikke grønn. Nei, jeg fart charger. Yay! Åh, faen. Han setter meg godt tilbake. Oh my god, jeg tar grønn. Han ene grønn er ikke med basen. Jeg må bare komme på han her nå, fyrk. Oh my god. Han ene er midten. Let's go! Det er så gøy å ta seg ut. Yes! Og så bakfra en drittunge, Erik. Hæ? Nei! Da treffer jeg han. Oh my god, løp. Han kom på meg. Over. Nei! Missa mye der, så du fikk ikke det han fikk av meg. Stakkar. Oh my god. Men vet du, senga er wide open. Ok. Nei, jeg har golden apple. Nei.
Oh my god, han ser deg ikke, han ser deg ikke. Nei, bare gå for bedden, bare gå for bedden, bare gå for bedden. Dit er du, han er der du. Se nå. Han falt av. Let's go, baby. Let's go, nice. Nice, good fall. Oh my god, that's two, are we gonna stay? Hvorfor? Oh my god, gud, de holdt på å ta senga. Men, ikke push alene. Oh my god, jeg falt av. Jeg har ikke lyst til å prate om det. Vi skal ikke bare kjøpe alle fire charger vi får gå til. Er du klar? Ja. Ok, sneak sånn at vi kan vite at vi er der. Oh my god! Fire charge! Oh my god, ei. Altså, vi kan jo egentlig prøve å bygge base sånn rett opp, liksom. Så jeg bygger bare ull her, og så wood her, så prøver de å liksom hogge basen hele tiden. Og ja, at vi liksom bygger basen opp to hakk sånn, liksom. Ja. Greit, vi gjør det, vi gjør det, vi gjør det. Ja, vi... Det kommer til å være skikkelig dyrt, da. Ja. Jeg kommer til å kjøre det. Play of the year! Nei, han falt ikke! Oh my god, jeg chunket! Nei! Jeg tror ikke det er noe mer å si. Da har jeg spørt feil. Faen, jeg er plassert! Oh my god! Se på den basen her! I'm in love!